To jenter på 6 og 8 år med tjetjensk bakgrunn har blitt bortført. Dette skjedde ca. 2:30 i dag ettermiddag. Det skjedde på Masterudveien, som går da mellom Kongsvinger og Østmarka, ca. 11 km utenfor Kongsvinger sentrum. De skal da ha blitt bortført idet de skulle gå av skolebussen, av 3 menn, hvorav 2 var maskert, 1 ikke maskert. De 2 maskerte mennene skal ha tatt med seg jentene i en bil, en sølvgrå bil, muligens en Toyota, og kjørt ifra stedet i retning Kongsvinger, i hvert fall da, til å begynne med. Gjerningsmann nummer 3 ble stående igjen på stedet i ca. en halvtime etter at jentene var tatt med bort derifra, og skal da på den måten ha forhindret fosterforeldrene som da var der for å hente jentene, i å ringe etter hjelp. Og denne personen som sto igjen, vet dere hvem han er? Vi antar at det kan være jentenes biologiske far. Og grunnen til at vi sier det, er ut fra de opplysningene vi har om signalement osv. fra vitnene på stedet. Og det er også ut ifra hvem som har en interesse i å utføre denne handlingen. Hva gjør politiet nå? Nå jobber vi for fullt med å prøve å finne jentene igjen. Vi har varsla myndighetene i andre land. Vi har varsla omkringliggende politidistrikter. Vi etterforsker saken på vanlig måte, taktisk. Og gjør da det vi kan for å kartlegge jentenes bakgrunn, bl.a. med tanke på å finne de igjen.